Aller først vil jeg la for takke for at jeg fikk anledningen til å bringe litt skikkelig kultur inn i dette sportsprogrammet. Jeg vil begynne med en hyldningslimerikk til vår olympiske mester fra i går, Johan Koss. To viltre veninder fra Voss dro til Hamar for å heie på Koss. Det ble ikke noe tull. De fikk se han tok gull, for på isen er Johan the boss. Det olympiske...